staten, räknar de med att det blir övervakat av polisen? Det vet vi om med säkerhet. Det är en påstånd som savner faktisk grundlag. Vi må nå skaffe oss sikkerhet for om dette virkelig bare er historie. Ja, velkommen til sammen med oss å følge denne fjerde høringen i Stortingets kontrollkomitee, basert på Lund-kommisjonens rapport om de hemmelige tjenestene. I et brev som er blitt offentliggjort i Aftenposten i dag, et brev til komiteen, så sier Jens Christian Hauge at han ikke vil møte. Jens Christian Hauge vil ikke svare Stortinget på spørsmål om overvåkning av kommunister. Hva var det fra fortiden som var så viktig å skjule? I det okkuperte Norge etablerte Jens Christian Hauge seg som den ubestridte leder av Milorg, organisasjonen for hjemmefronten. Han kom med i motstandsarbeidet fordi han ble fengslet av nazistene etter å ha uttrykt støtte til kongehuset mens han foreleste for sine jusstudenter. Fengselsoppholdet gjør han motivert til å gå inn i motstandskampen, og tilfeldigheter gjør han til stedfortreder for selve Milorg-sjefen. Sjefen må flykte, og Hauge overtar, 26 år gammel. Hans identitet holdes hemmelig. Han vil være nasjonens skygge. Det er fred. Et Norge i tindrende glede feirer sin gjenfødte frihet. Da freden kommer og nazistenes jerngrep løsner, er livet under jorden endelig over for motstandsbevegelsen. Men hvorfor skal Jens Christian Hauge likevel fortsette å holde ting skjult helt frem til våre dager? Det er kaotisk i de første fredsdagene. En viktig oppgave er å ta nazister og landssvikere. Men det er også en annen fare som truer. Kommunistene. De er godt organisert, og de har våpen. I politiet i Oslo er mange permittert på grunn av mistanke om landssvik. Jens Christian Hauge får da oppgaven. Nå skal han og Milorg overvåke kommunistene. Han utarbeider et notat med nesten shakespearske titlen «Overvåking eller ikke overvåking?» That's the question. Olav Njølstad er professor i historie og har skrevet biografien med titlen «Fullt og helt» om Jens Christian Hauge. Han skriver dette notatet, og han deltar i noen møter, men han er ikke noe sånn veldig pådriver enda. Det kommer. Det er Einar Gerhardsen som blir utpekt til å lede en midlertidig samlingsregjering i de første månedene av fredsåret i påvente av nyvalg. Når Gerhardsen treffer Hauge for første gang 8. mai, så er han forberedt. Han har allerede hørt et ord om denne mannen. Så er det den personlige kontakten og etter hvert nære vennskapet mellom Hauge og ekteparet Gerhardsen, som nok er det som baner vei for ham, så at han skyter helt til topps og blir forsvarsminister 30 år gammel høsten 1945. Som forsvarsminister i Gerhardsens regjering skal Hauge nå styrke landets beredskap, og han begynner med den militære etterretningen. I papirer som Hauge har overlatt Riksarkivet, kommer det frem at det kan ha vært press utenfra som startet overvåkningsvirksomheten. Vestlige tjenester arbeidet ganske aktivt i Norge de første årene etter krigen. Amerikanerne stolte slett ikke på at Norge hadde en god nok overvåkningstjeneste, og gikk aktivt inn og vervet folk fra forsvaret, politiet, til å drive kommunistregistrering. Frykten for en ny krig med norske kommunister som støttespillere for en sovjetisk invasjonsstyrke øker for hver dag.
Hauge har en plan. Rykter om en hemmelig organisasjon av stor skala når avisene. Den skal bli kjent under navnet Stay Behind. Det spekuleres i om gruppen driver overvåkning av norske borgere. Jens Christian Hauge blir sitert i avisen Vårt Land om påstandene. Det der med overvåking av norske borgere, det kjenner jeg ikke noe til. Dette er bare halve sannheten. Hauge er involvert i overvåkning, men Stay Behind driver med noe annet. Den består av topphemmelige militære beredskapsgrupper. Sjefen for okkupasjonsberedskapen i Norsk etterretningstjeneste på 70- og 80-tallet, Sven Ollestad, sa dette til NRK i 1988. Hvem var det som tok initiativet til disse gruppene? Ja, det må jeg si var for den daværende forsvarsminister Jens Christian Hauge. Våpen og mye mer våpen var det politiet oppdaget i et hemmelig rom hjemme hos den tidligere skipsreieren. Det kommer som et sjokk for folk flest da biter av det hemmelige Norge blir avslørt hos en skipsreder i Oslo i 1978. Den strengt hemmelige Stay Behind-gruppen var blitt etablert av frykt for kommunistenes ekspansjon i Europa. Spesielt maktovertagelsen i Tjekkoslovakia alarmerte det norske Arbeiderpartiet. Det som kan true det norske folkets frihet og demokrati, det er den fare som det norske kommunistpartiet til enhver tid representerer. På det tidspunkt hvor Gerhardsen holder denne berømte Kråkerøy-talen, så ser vi jo hvordan denne kommunistovervåkingen i bred skala kommer i stand. Kan true det norske folkets frihet og demokrati. Det er en viktig tale fordi at Gerhardsen nå helt eksplisitt peker på NKP som den største sikkerhetstrussel vi har i det norske samfunnet. NKP, eller Norges kommunistiske parti, ses på som sovjetvennlig, og mange frykter dets fremmarsj. Internt i arbeiderbevegelsen, vil jeg tro, så var jo dette et meget ømtålig spørsmål. Tidligere høyesterettsdommer Kjetil Lund ledet Stortingets granskningskommisjon av de hemmelige tjenestene i Norge, den såkalte Lund-kommisjonen. Det er klart at det var helt utenfor alle forutsetninger at et lovlig politisk parti skulle avlyttes av politiets overvåkningstjeneste. Det hersker liten tvil om at Hauge i de første etterkrigsårene i høyeste grad er sentral i oppbyggingen av et hemmelig Norge. Men da Lund-kommisjonen trer sammen på 1990-tallet for å granske nettopp de hemmelige tjenestene, omgår han sannheten igjen. Hauge avga en forklaring til oss som innebar at han selv ikke hadde noe kjennskap til hva etterretningsstaben drev med. I 1951 går Hauge av som forsvarsminister, men fortsetter å jobbe som partisekretær på Youngstorget. Og her har kommunistregistreringen resultert i et kartotek med over 10 000 navn. Og skillet mellom partiet, den militære etterretningen og politiet er visket ut. Arbeiderbevegelsen, tillitspersoner her, de drev altså en sånn kartlegging betalt av E-staben. Og det var jo noe Hauge da hadde ansvar for, men som han også ikke hadde noen erindring om. Etter noen år gjør Hauge comeback i regjeringen, men nå som justisminister. Han får en tøff start. Fra Stortingets talerstol hevder NKPs representant at partiets landsmøte er blitt avlyttet. Hauge avviser påstandene kategorisk. Han må ha pratet mot bedre vitne. På denne tiden så foregikk kommunikasjonen direkte
møte mellom sjefen for overvåkningspolitiet, Asbjørn Bryn, og justisministeren. Så det all grunn til å tro at Hauge visste at realiteten i saken var annerledes enn han ga uttrykk for fra Stortingets talerstol den dagen. Men hvorfor forteller ikke Hauge det han vet? Hans gode venn og partikamerat Håkon Lie svarer dette til Dagsrevyen om Hauges holdning til åpenhet rundt overvåking. Hvis du spør en mann som Jens Christian Hauge om han kan gi deg svar på de spørsmålene dine, så vil han be deg ryke og reise til helvete.